For å unnslippe rotterese og få ro til å skrive min første krimroman, leide jeg en kanalbåt og bosatte meg på de engelske kanaler. Hvis du vil være med på en annerledes reise, så er du hjertelig velkommen. Midt i hjertet av England, i Northampton, krysser Oxford og Grand Union kanal hverandre. Herifra er det mulig å seile mot London, nordover eller østover. Den lille landsbyen Braunston er som kanalknutepunkt like viktig for kanalene som det Canterbury er for katolske kirker. Nå tror jeg har funnet stedet som passer for det jeg skriver. Og den har alt det som jeg leiter etter. Den har kirken, den har kanalen som går igjennom landsbyen, den har de rare folka, de fine pubene nede til kanalen, oppe i landsbyen, den har slakteren, de har alle de merkverdige, stillferdige, idylliske tingene som er litt skumle, alt det du trenger når du skal skape en god krim-mystery-roman. For folk som er interessert i engelsk historie, er Braunston et mekka. Landsbyen oser av tradisjon. Og når vi vet at det meste av engelsk historie inneholder ord som halshugging, utroskap, duell, strekkbenk og forgiftning, så sier det seg selv at dette er det perfekte stedet hvor forfatter kan konstruere et mord. Intensjonen min er å skrive en så spennende bok som mulig. Og en som ikke er sånn kjempelang på 400-500 sider, men kanskje 250 sider. Og det skal være superspennende fra aller første side til du legger den fra deg. Og du skal absolutt ikke klare å skjønne hva som har skjedd før du er ferdig med å lese boka. Altså helt fram til siste side ønsker jeg å holde intensiteten oppe. Det er det jeg prøver å skrive. Da kanalene var på sitt travleste, fantes det mer enn 30 pubber i Braunston. I dag er ikke mer enn 4 tilbake. Det skyldes enten at kanalene har blitt utkonkurrert som transportårer, eller det som er min teori, den forferdelige maten de serverer. Pubber i England er alltid stappfulle. Folk drikker, men du ser aldri noen spise. Jeg tror at det er fordi at alle rettene på menyen inneholder ord som nyrer, knoker, blodpølse og geitemage. En uvant ting på kanalene er den enorme høfligheten. Alle hilser, og selv om du skulle finne på å dunke inn i noen med din 20 tonn store jernbåt, så bare smiler folk og sier, ja, det kan skje alle. Sånt er sjelden å oppleve i Norge for tiden. Jeg skumpa så vidt borti en fyr på Tøyen T-banestasjon. Han blei så forbanna. Han forsøkte å rive av meg det ene øret. Antageligvis vil han henge det som et trofé på iPod-en sin. Ja, da er det jo egentlig bare å brette opp skjortearmene og så sette i gang og skrive. Jeg har ikke noe annet valg egentlig. Du har sikkert ikke lurt på det, men hva knytter The Rolling Stones til de engelske kanaler? Eller, for å si det på en annen måte, hva har Ron Wood og jeg til felles? Bortsett fra tinnitus, ølånde og hemoroideproblemer. Det får du vite i neste episode.